Valnesfjord, bygda med sjøen og marka rett utover stuedøra. Fjorden byr på et hav av opplevelser og muligheter. Når snøen legger seg, åpner det seg for en helt ny verden av aktiviteter. Kultur- og idrettsbygda, Valnesfjord. En varm og fremoverlent gründerbygd med flere møteplasser og mange ulike tilbud. Her er det gode offentlige transportmuligheter. Kort vei til Fauske sentrum, flyplass og fylkeshovedstaden Bodø. Gode nærmiljøanlegg, barnehager og ny skole. Flerbrukshall og kunstgressbane. Her kan du til og med fiske i sentrum. Her er kremtomta i Indre Salten, Løkkåsåsen. Her er det store muligheter for å utvikle et forbildeprosjekt. Med innovative og smarte løsninger. Med kort vei til alt. Klart det går an å leve urbant i ei bygd.